Takk, president. Vi ser nå resultatet av en regjering som har hatt forsvarssektoren som vinner i hvert statsbudsjett siden den tiltrådt. Vi startet med å gjenoppbygge grunnmuren, ta igjen vedlikehold, fylle på med reservedeler og øke aktiviteten. Vi fortsatt med å styrke bemanningen, heve aktiviteten ytterligere og gjennomføre store investeringer. Nå øves og trenes forsvaret mer enn på lenge, og jeg er spesielt glad for å se den aktiviteten som nå synes så utrolig godt i både bygd og by, ved at Heimevernet har fått et stort løft, både i øvingsaktivitet, men også i materiell. President, ifra min kant til landet så ser jeg nå moderniseringen og investeringene som gjøres i forsvaret på nært hold. Sjøforsvarets anskaffelse til 3 nye kystvaktskip er under bygging hos Vard i Romsdalen. Maritim partner i Ålesund inngikk nettopp kontrakt med Sjøforsvaret om å levere 7 nye båter til typen Sjøbjørn til indre kystvakt innen sommeren neste år. HV-11 mottok nettopp nye feltvogner til bruk i sin daglige tjeneste og øvelser. Og det ligger fortsatt store muligheter i Forsvarets investeringsplan for næringslivet, både i Møre og Romsdal og ellers i landet, både til å få kontrakter og sysselsetting. Dette er viktig, president, både for å holde hjula i gang nå når norsk økonomi er i krise, men det er også viktig for en sterk norsk forsvarsindustri. President, vi står med vedtakelsen til denne langtidsplanen foran en periode med en historisk styrking til forsvaret. Både med tanke på personell og materiell. Det legges opp til en betydelig vekst i forsvarets størrelse og struktur, og jeg er glad for at det her finner et bredt flertall her i salen. President, sikkerhet for samfunnet og landet blir ikke bare sørget til forsvaret. Det er det hele nasjonen som er i sving hvis krise eller krig inntreff. Derfor mener jeg det var et veldig godt grep til regjeringen å se samfunnssikkerhetsmeldingen og langtidsplanene i sammenheng. For den sivile og den militære beredskapen er uløselig knyttet til hverandre. Og nå får vi satt på dagsorden hvordan denne knytningen skal bli best mulig. President, det tar lang tid å snu en utvikling der forsvaret har vært nedprioritert i mange år. Det må bygges stein på stein over lang tid. Det er nettopp det denne regjeringen har gjort, og nå ser vi resultatet til at forsvaret har vært satset på de siste 8 årene, og i dag vedtar vi en kraftfull plan for hvor vi skal komme de 8 neste. Tusen takk.